Hei og velkommen til en ny video. I denne videoen skal jeg snakke om sesong 2 av The Umbrella Academy, som har da 10 episoder, samme som sesong 1. Og det er samme rollbesetninga fra sesong 1, som er med her. Og det nærmer seg dommedag, og vår kjære helte må samarbeide for å unngå en ny katastrofe. Fordi dommedag er på vei tilbake, og de må prøve å komme seg tilbake til 2019 da, for å hindre dommedag, men nå er de jo havnet i 60-tallet. Så det Fem må gjøre da, det at han må prøve å samle alle medlemmene. Han må samle alle medlemmene i The Umbrella Academy, sånn at han kan reise tilbake til 2019 for å stoppe apokalypsen og dommedag. For det som skjer i sesong 2, det er at alle superheltene i The Umbrella Academy blir splittet. Alle blir separert, og Fem må da forsøke å finne tilbake til vennene sine. Og de må reise tilbake til 2019 da, for å stoppe apokalypsen da. Men det er noen som er på 60-tallet der de er med. Altså, de befinner seg i 1960-tallet. Noen i 1962, 1963, 64 og sånne ting. Og det er noen som er reist tilbake i tid, som er i 60-tallet der de er med, som har lyst til å ta dem, da, som har lyst til å drepe dem. Så vedkommende befinner seg der og våker dem hele tiden og vil ta dem der, da. Og Klaus er jo bare sprø i nasungen, altså. Han har lyst til å redde John F. Kennedy fra å bli drept, da. Så han vil ikke reise tilbake til 2019, da, før John F. Kennedy blir redda, da. Han vil ikke at han skal bli myrda. Så Klaus vil tukle med historien, tydeligvis. Ja, ja, ja. Det er noen som vil det, da. Jeg synes faktisk Klaus er en av de beste karakterene i sesongen her. Altså, jeg synes forrige sesong, så synes jeg Vanya var den beste karakteren hennes. For at hun, Vanya, var den beste karakteren i sesongen, for at hun var den normale, hun hadde ikke krefter, men så fant hun ut av det da. Og så hvordan du skal håndtere kreftene da, på en måte. Det er sånne ting som gjør at, altså akkurat det der, det er veldig bra storytelling, og jeg likte veldig godt Vanya i sesong 1. Det var faktisk den beste karakteren i sesong 1, synes jeg. Hun likte jeg veldig godt. Ellen Page gjør en veldig god jobb i sesong 1 og sesong 2. Hun er fortsatt like god, altså hun har veldig sentimentale scener, altså hun har veldig sterke scener i sesong 2, veldig sterke scener, og gjør bare at karakteren hennes blir enda bedre. Men fortsatt så er hun ikke den beste karakteren i sesong 2, det synes de faktisk er Klaus, for han vil redde John F. Kennedy da. Og nei, han vil ikke dra tilbake til 2019, han har lyst til å være der og drikke seg driting, så ja, altså ja. Og det er så bra, liksom. Du må jo bli med tilbake da, Klaus, altså, vi skal jo forhindre apokalypse. Nei, bli alle her, det er det samme som humpe på en nonne. I liknende sesongen er veldig godt, faktisk. Jeg synes alle gjør en veldig god jobb her, og Tom Hooper er selvfølgelig kjempegod i denne serien her, synes jeg. Han spiller Luthor da, og han er en veldig bra karakter, synes jeg. Jeg liker personligheten hans, jeg liker at han driver med boksing da. Og han liker, han har den fighting spiriten, jeg liker karakteren hans, at han holder på med det her. Så dette her likte jeg veldig godt, og jeg likte veldig godt sesong 2. Jeg synes den faktisk er like bra sesong 1. Og jeg velger i hvert fall å gi The Umbrella Academy sesong 2 en sterk 8 av 10. Det er ikke bare action, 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 det er rolige episoder som er akkurat passe. Og det liker jeg veldig godt. At det er ikke bare å pumpe ut mest action i en superhelserie. Det er ikke det jeg liker. Jeg liker at det er action, og så litt sånn rolige scener. Det liker jeg, så ja. Det var The Umbrella Academy. Veldig bra serie. Så hvis du likte denne videoen, gi en like. Abonner på kanalen hvis du ikke gjorde det. Og så ses vi i neste video. Ha det bra.